morgen. Snu oss, prat med smekken. Ah. Da var det fredagen. Morgen, god kveld, velkommen til snusprat og en liten snus i hus. Nå har jeg vært liggende i halvannen uke, så jeg har nesten ikke brukt snus. Så tok jeg meg en Thunder X i går. Vet du hva, nå begynner jeg å merke det at det kan hende har hjulpet å ikke bruke snus på halvannen uke da, det er klart. Men du, vi skal åpne en pakke fra M. Sørensen, eller snusbutikk.no. Det er ikke forferdelig mye oppi her, men det var da på tide å få ti en liten snus i huset, synes jeg. Så var det vel en par av tingene oppi her, og har vært i foreslått Tadek, for jeg får jo ofte noen forslag som ikke er all white, og det er jævlig stas faktisk. Det må jeg ikke fortsette med. Så da skriver jeg ned det, og så tar jeg meg her og der. Men det er lenge siden vi har hatt noen like digen bestilling, det synes jeg er litt synd. Og et 63 eller noe som var maks, men det er ser jeg ikke helt før jeg kommer til å se meg det første. Det vi startet med i dag er en boks med 24K Crystal. Jeg ble nesten usikker på om jeg har kjøpt den før. Jeg tror ikke det. Nei, jeg har ikke det. Diabas eller noe som jeg kjøpte sist. Hvor faen så boksa er motbydelig. Det er så tjukk og ekkel oljet tape som sitter rundt her. Men det er ikke så jævlig farlig. 24K har imponert gang på gang. Så det er kjempestas. Og apropos imponere, det har også Kapten 03 White Mint Strong gjort også. Det har vært litt dumt å si det slik da. Jeg mente bare Kapten. Men jeg lurer på... Jo, for jeg kjøpte to Kapten, for jeg visste ikke helt hva jeg skulle ha. Jeg kjøpte 03 Kapten White Mint Strong, og så har jeg kjøpt 04 Kapten White Mint Extra Strong. Slik. For jeg tenkte, nå er det vel en stund siden vi har anmeldt noe mint her, ja, men kan ikke jeg bare sjekke det her da? Altså, Siberian er jo mint, men den er såpass spesiell at jeg tar ikke det som en, jeg ser ikke på det som en vanlig mintsnus. Nei, det er lenge siden jeg har anmeldt noe mint, ja. Så jeg tror nok disse her to blir de samme. Men vi skal ta luftet etterpå. Og så er det nå, hold deg fast, snusbonden Barton Porsjon. Vet du fortsatt ikke om det er Barton som er måten å si dette på? Men vi satser på det, snusbonden Barton Porsjon. Jeg tror ikke jeg ginner med snusbonden løs. Og så har vi en boks med Nick & Johnny nummer 1 Crushed Ice. Det er stas. Også en boks med The Lab 02 Strong. For det er... Jo, nå ligger det vel an til at det ikke blir noen anmeldelse da, på Lod Snus. Men dette her er jo skikkelig bullshit egentlig, for det er ikke snakk om at han der grinete skarrejævel har satt i møte med Swedish Match og anmeldt, eller altså ikke anmeldt, men designet sin egen snus. Dette her er enten The Lab eller G3. Du kan si hva du vil. Det er jeg ganske sikker på. Jeg hadde skrivet mye om det da, men det var vi dritt i det da. Ok. Så er det to bokser med General Classic nummer 2 Løs Extra Strong. Og så... Kan jeg hette opp det? Åja, stemmer det! Jeg var jo veldig ivrig på mer Siberia etter forrige videoen, så jeg kjøpte to bokser med Siberia Brown Slim. Dette gleder jeg meg faktisk veldig til. Og så er det to ting oppi her. Og den ene er Dino Extreme. Jeg nevnte vel denne her i videoen på Siberia. For et par uker siden. At dette her også var en på 43 milligram per gram. Men så var jeg ikke helt sikker på om den var all white eller om det var snus. Så skal vi bare ta en kikk her nå og se. Og dette ser bra ut. Fan, det lufter jo Siberia også. Huh. Ja, men kult. Jeg vet ikke, Dino Distributor M. Sørensen. Er noen av dere som kjenner noe til Dino Extreme? For det er jo ikke jeg. Og så er det en ting til her. Var det på Best Før Copenhagen og intervjuet? Var det da vi drev meg så mye rart? Så vet du hva jeg har kjøpt meg? Jeg har kjøpt meg en fucking boks med snuff. Og jeg tenkte, der kan vi jo egentlig bare... Jo, jeg kan gjøre det nå, og så tar vi og ser på alt dette etter jeg har teamet i strippet. Hvordan er den åpnet denne her? Dette her er Samuel Gavith, eller heter det bare Gavith? Ja, det gjør det. Aprikos. Jeg vet nesten ikke hva aprikos er for noe, jeg. Det er denne litt sånn gul. Gul-oransje. Ligner på et mjukt eple, går det an å si det. Hvordan er det vi åpner her? Ok, det var ikke verre. Faen, hva er dette for noe? Kan jeg ta av denne? Ja, jeg gjorde noe om det. Ok, jeg
vet ikke om nasen min funker helt for tiden, men ja, jeg, altså jeg, hver gang jeg ser dette så tenker jeg, åh, det har vært mye, men det, når jeg ser det på bildkamera så er det ut egentlig det, men tecken på begge sider i dag, va? Tror det er, oi da, oi sånn. Åh, dæven, denne her skulle jeg hatt for en uke siden. Ok, jeg hadde tenkt å gjøre slik, men jeg trodde jeg skulle gjøre det akkurat der snuffen er også, da. Det er faktisk ganske digg, da. Du, dette her. Dette må være den første snuffen jeg prøvde, for at jeg kjenner at den er aprikos. Ja, jeg kan ikke si, åh, dette lukter aprikos. Men jeg kjenner at lukta fra første gangen jeg brukte snuff. Vet du hva? Denne her er bedre enn både Ozona og Thunder Frosted snuffen, altså. Dette her var dritbra. Dette var faktisk dritbra. Nei, altså, Thunder snuffen, den er fin, den, altså, for all del Frosted mint, veldig minty. Og Ozona raspberry med raspberryen med bringebær, kjempegod den også. Men dette her, dette er faen meg beste snuffen jeg har prøvd. Ikke at det er vanvittig mange, men denne her var bra. Kjenner det renner litt fra uga, men det er for bare god. General ekstra sterk porsjon, det trenger vi ikke å se på. Det er ikke farlig. Kapten, vi hopper rett oppi der. Skal vi se. Kapten 04, hva da? Faen da. 04 kapten, white mint, ekstra strong. Ja, altså det er nesten ikke noe vits jeg viser om dette her, for dette ser ut som en slim white porsjon. Ikke at det er noe gærlig, jeg bare poengterer at det er nesten ikke noe vits i å flashe dette. Og 03, kapten, white, mint, strong, slim. Og de var slim begge to, da. Var de det? White, mint, strong, white, mint. Og det står ikke slim på noen tall. Jeg tror feberen har gått over, men jeg er ikke helt... Dette er også helt ordinær white slim. Åh, dette lukta ikke... Åh, dette lukta ikke godt. Og dette lukta omtrent akkurat det samme. Hva faen er det som er problemet her, da? Og denne her, 04 Captain White Mint Extra Strong Slim. Der stod det slim. Hæ? Og nå står det slim på siden, men ikke på toppen, tror jeg. Nei, på toppen står det ikke slim. Ok, ja, det var bra. Jeg trodde det virkelig klikket for meg, men er det... Luft. Åh, fy faen, dette er helt jævlig. Altså, det lukter min snus, det er ok. Men det er et eller annet bestialsk oppi her. 03 Captain White Slim Mint Strong. 03 Captain White Mint Strong Slim. Det er... Nei, dette må jeg finne ut av. Dette var så dårlig at jeg nesten ikke frister nesten ikke å lage video, for dette hadde vært negativt. Men jeg skal finne ut, ta noe her. Fy faen, er det mulig? Buh. Lab 02. Dette her er jo basically en moderne general, som er ganske spenstig. Nei, ikke ganske. 15 milligram nikotin per gram. Jeg holdt på å bestille 07... 06 holdt jeg på å kjøpe, men den er 20, det synes jeg blir unødvendig mye. Nick & Johnny Crushed Ice Extra Strong, denne har vi jo sett mange ganger, men jeg har bare ikke lyst til å kjenne lukta, for det er 3 uker siden, tror jeg. Du, jeg begynner nesten å lure på, er det en kombinasjon av tussin og aprikos som gjør at alt annet lukter drit? For denne Nick & Johnny lukta ikke slik som en skar. Nei, det er ikke like ille, men det er... Denne komboen her har nok gjort noe rart, altså. Og det blir jo så klart alt for dumt om jeg ikke skal lage video på disse her på grunn av lukta. Det har jeg sagt gang på gang. Det er ikke slik vi opererer her. Vi dømmer ikke snus etter lukta. Men... du, jeg kan la dem stå oppe et lite øyeblikk, bare se om det hjelper litt. Men at det lukta samme... Ikke samme, men at det lukta litt snodig fra Nick & Johnny. Det får meg til å mistenke at det er noen andre aktører inne i bildet her. 24K Krystall White Dry Porsjon. Denne lukta vi vel på i sted, gjorde vi til det.
Nei, det gjorde vi ikke, for jeg åpnet den ikke. Jo, det gjorde jeg vel. Hæ? Hva faen er det som skjer nå? Den er ikke åpen. Sa jeg at jeg skulle åpne den? Og så gjorde jeg ikke det. Jo, for det var dette her vi ikke visste om å white den ikke. Det kan godt hende det kassettet opp her allerede, men... Åh, dæven, denne har vi ikke åpnet, nei. Massive porsjoner fra 24K. Nei, det var jo denne Dino Extreme, det var den vi åpnet. Det lukter litt rart. Nei, jeg tenker det må være aprikosesnøffen som ikke er kompatibel med å drive og lukte på alt som er. Denne her lukta vi på i stad, og da sa jeg, åh, luft i Siberia, så hvis dette her lukter drit nå. Ja, jeg gjør det. Det var snodig, det hadde jeg ikke trodd, men da vet jeg det. Da ble denne litt mindre attraktiv da, hvis den fucker med alt som er. Så går det hvis jeg drekk Pepsi, ja. Det lukter rart da også. Alt lukter rart. Men hvis jeg ikke lukter på noe, så er denne bare digg. Det er verdt å huske på. Men disse kaptena her, jeg er ikke helt overbevist om at det bare er aprikosen som fucker med disse her. Jeg tror det er noe rart som skjer. Men disse her havner da helt sikkert i samme video, for dette er vel... Ja, er det som er forskjellen på disse her egentlig? White, mint, strong og extra strong. Ok, så det er bare litt styrkeforskjell på dem. Greit. Skal vi ta... Jo, vi må kikke på snusbonden da. Men først så vil jeg ta en liten kikk på en Siberia Brun Slim. Jeg trodde de hadde brun original, men det er ikke så farlig. Det er vel egentlig denne her jeg har brukt mest, uansett. Ta Siberia. Siberia Brun. Ja, men for fuck sake da. Jeg tror nå det er noen år siden jeg har brukt denne her, i hvert fall. Fine, blaute, slimme, fokuserte porsjoner. Ja, den lukta er sikkert der. Jeg satser på det. Det må vi i hvert fall huske på når vi skal åpne snusbonden da. At jeg kan ikke si, fy faen, dette lukter drit. For alt lukter drit. Det var lett å åpne i hvert fall. Her har vi, ja, samme porsjoner som vi har sett fra snusbonden tidligere. Det ser helt ok ut. Er det litt dumt å lukte nå, vel? Nei, jeg må få nesten gjøre det. Duplo? Jeg tror ikke jeg har feber lenger, men det lukter jo Duplo. Jeg mener i hvert fall noen slike leker jeg hadde da jeg var liten, og som jeg hadde i barnehagen, med slik tjukk plastikk. Det må ha vært i Duplo. Eller var det enda tjukkere noen slik, ikke Playmobil, men et eller annet slik. Den var ny. Ok, ja, men det blir spennende. Så da jeg gidder å gå gjennom dette her en gang til. Hvis du har sett noe du synes var interessant, så legger du at en kommentar. Du sender meg til melding, du legger at en kommentar på hva du har lyst til å se, så skal jeg ordne det. Det var altså dumt som en av lotesnusen at den har gått ut, ikke sant? For jeg tok og googlet, for jeg skulle jo spille en video, så tenkte jeg får bare sjekke at den er i salg da. For det er jeg mistenkt at den har kommet til å være i salg veldig lenge, og borte var den. Men nei, jeg synes det var veldig opplagt at dette her er The Lab eller G3. Det er ikke noe gærlig det, men det er litt teit da, det er det jo. Og så angående disse her eldgamle Swedish Match snusa som jeg lagde på butikken på grensa. Jeg spurte om jeg skulle lage egen video på det, og fikk forslag om at jo, kanskje det var artig det. Jeg tar med disse her i påsene med snus som jeg skal gå gjennom. Jeg skal få gjort det før nyttår. Jeg lover. Det lover jeg. Jeg lover det. Ah! Men da tror jeg vi har gått gjennom hele påsene ifra M. Sørensen eller snusbutikk.no. Så får dere si fra hva dere vil se. Hvis ikke, får dere holde kjeft. Da sier jeg god helg. Nei, ikke holde kjeft. Legg gjerne 18 kommentarer hvis du synes dette her er trivelig. For der må vi ha mer til. Yes. Hei.